I denne presentasjonen vil jeg sammenligne og tolke dikto «Der alle stier tar på seg» av Pål Brekke og «Fra en annen virkelighet» av Gunvor Hofmo. Begge dikto er modernistiske, og jeg vil plassere dem i etterkrigsmodernisme. Jeg vil påstå at begge dikto tar for seg tema som har med følelsene rundt denne unntakssituasjonen som er krig. Dette er kanskje det mest nærliggende for diktet til Hofmo, som kom ut ganske sånn rett etter krigen. Men det er også relevant i Brekkes dikt, som tar opp skyld, drap og identitetstap, som alle egentlig passer inn i en krigssammenheng. Gunvor Hofmo er i læreboka karakterisert som en ekspresjonistisk modernist. Noe som vil si at hun gir uttrykk for sine subjektive tanker og følelser. Sitt subjektive, innovervente syn på verden. Titlene på diktsamlingene hennes fra 40-tallet sier noe om følelsene hennes. Jeg vil hjem til menneskene og få en annen virkelighet. Å kjenne seg fremmedgjort, utenfor og utestengt, er typisk for modernismen. Og er sentralt tema i begge dikto. Følelsen av å være fremmedgjort kan man også finne i Pål Brekkes dikt. Mens diktet til Hofmo har et tydelig eg, som er ganske naturlig i ekspresjonismen, så har Brekke sitt dikt et mer sånn generelt, kanskje allmennmenneskelig utgangspunkt, der noen som ikke er nærmere definert, ser spørsmål rundt han, altså den mannen. Pål Brekke er sett som en av de tydeligste modernistene i Norge, og en av de som forsvarte modernismen i angrep fra Arnulf Øverland og André Bjerke i tungetalldebatten. I dette diktet vil jeg si at han tar opp eksistensielle spørsmål, som er typisk innenfor modernismen. Hos Brekke i dette diktet er den eksistensielle angsten veldig bestemmende. Eksistensialismen, blant annet den franske filosofen Jean-Paul Sartre, sier jo at mennesket har en fri vilje og skaper sin egen tilværelse. Denne friheten kan skape angst, for kan vi jo egentlig vite om en tar det rette valget? Og kan en egentlig velge i en krigssituasjon, eller i en annen form for krise? Det er da som jeg tenker Brekke spør om i «Der alle stier tar på seg». Han åpner med spørsmålet, den mann som drepte tirsdag, var han en morder mandag? Hva er et menneske? Er det bare summen av valg og handlingene sine, eller er det en skjebne også? Og hvem har ansvar for handlingene? Dette er sentrale spørsmål og tema i diktet. Så for å oppsummere på tema kan jeg si at diktene har en tematisk slektskap, følelse av uro, fremmedfølelse og krise, men har også ulikhet både i form og tema. Formen fra en annen virkelighet er ganske så tradisjonell. Selv om diktet bare har en lang strofe og ingen enderim, så er det en ganske vanlig setningsstruktur og tegnsetting. Det skiller det seg fra der alle stier tar på seg, som egentlig bryter med alt det tradisjonelle på mer eller mindre alle måter. Dette diktet er delt inn i fire strofer av ulik lengde. Det er ikke enderim, og setningsstrukturen og tegnsetningen er ikke korrekt. Det gir et inntrykk av kaos, av menneske i oppløsning og krise. Spørsmålet blir kastet ut i rask rekkefølge, uten å få noe svar tilbake. Det virker nesten som om å gå rett inn i mannens kaotiske tankeprosess. Det er diktet preget av å være uferdig. Ikke avsluttet, men tenkt i øyeblikket. I diktet Hofmo gir form og mer inntrykk av tankene er gjennomtenkte. Tankene har ikke, kanskje en harmoni, men det er ikke uferdige. Situasjonen i dette diktet, et jeg som kjenner seg avstengt utenfor den virkeligheten som andre er i, og i sin egen virkelighet, virker som en definitiv situasjon. Jeg finner ikke den felles virkeligheten igjen, bare vet du.
Der alle stier tar på seg, virker det som krisa er mer akutt. Noe som altså gjenspeiler seg i formen. I Fra en annen virkelighet er det et jeg som snakker. Jeg stemmer å sette opp et slags tenkt monolog, en forklaring på hvordan du føler seg. Og spør for eksempel, det er vel virkelig nok for dine øyne, som er markert i rødt. Dette underbygger at det er et forsøk på å formidle de andre følelsene hennes. Verden, virkeligheten hennes er på en måte vrengt, og hun er på den andre siden. Alt for nærvær i tingene, slik at de har brant meg gjennom, og står på den andre siden av dem. Dette er ikke en god verden, noe som er understrekt av metaforer som hvor gressstråer skimende klokker av sorg og bitter forventning, og der mennesket er en tåke av ensomhet og angst. Også personifikasjonene, stillhet hører jeg bruse, stillheten hører jeg rope, og videre personifikasjoner, tomhetens smerte og tomhetens tyngde, understreker at dette er en hard verden å leve i. Viktig. I diktet er de vanlige tingene. Sånn som tingene, gress, et menneskes hånd, en sten. De representerer lengten etter det vanlige, men de blir nekta og vrengt i eget sin verden. Dette har jeg strikket under. Grasstrå er skimende klokke av sorg, som på en måte, hun kan ikke nå det andre menneskets hånd, og hun vil være en stein for å romme tomhetens tyngde. Det har vanlig vært snudd til noe negativt. Jeg i diktet virker deprimert. Det som er skildret er at ingenting kan skilles fra noe annet. Lyset kan ikke skilles fra mørket, og ingen grense er satt. Mennesket er tråket. En tom, fargeløs verden. Det virker som beskrives av depresjon, eller å være psykisk syk. Og jeg vil formidle dette. Jeg stemmer nesten insisterende, og vil at andre skal forstå. Ikke kreve at hun skal være positiv, gjennom alle ting. Syk blir en av ropet om virkelighet. Og se, jeg svaler min hånd i kjølig gress. Diktet er nok ekspressivt i og med at det formidler følelser og noe privat. Billedspråket er likevel ikke vanskelig. En kan forestille seg hva hun mener med at grasstrå er skimende klokke av sorg og bitter forventning. Og jeg kan tenke seg at hun skal ønske at gressstrå bare var duft av gress. Sommeren, insekter, sommerdager. Men sånn er det altså ikke for henne. Der alle stier taper seg, har former som et viktig virkemiddel. Det har jeg allerede vært inne på. En sånn form- og setningsstruktur var ganske typisk for modernismen. Å understreke kaosfølelsen og at verden ikke henger sammen. Diktet stiller noen eksistensielle spørsmål som hva er et menneske? Kan et menneske både spille Händel og være morder? Kan en fraskrive seg ansvaret for det han har gjort? Jeg valgte å ta som utgangspunkt i en sånn ganske rett frem tolking, der jeg antar at mannen har myrdet et annet menneske. Diktet åpner med et spørsmål om den mann som myrdet tirsdag var en morder mandag. Diktet går så videre med å beskrive et trøstesløst tilvære som morder. Våkner onsdag mot et grått vindu med skodden drivende gjennom han. Er det grå vinduet et symbol på fortvilelsen hans? Er det sånn han ser ut ved nå? Og skodder som driver gjennom han, og så kommer igjen senere i diktet, er det sånn det har følelsen å drepe? At skodder er inni han minner om følelsen fra diktet til Hofmo. Det grenseløse, lyset som ikke kan skille seg fra mørket. I begge dikter møter vi mennesker i en krise. Videre i diktet får vi et inntrykk av et forsøk på enten å fraskrive seg ansvar, eller å vise at en sånn handling gjør at en mister seg selv. Da stenen løftet hånden hans til slag, og ser på disse hendene, hvem eier dem? En sten de kastet fra seg i et dike. Sentrale symbol i teksten er hendene, steinen og tåka.
Hærene blir sammenlignet med herreløse hunder som står og uler på den øde mo mot torsdag, fredag. Altså mot en framtid som kanskje ikke kommer. Steinen er drapsvåpenet som utfører handlinger, løfter hærene til slag. Tåka kan symboliseres menneskesinnet etter en handling, etter mordet. Sammen med tåka har det et øde landskap flyttet inn i personen. I personen er landskapet nå blitt visket ut. Gamle sånn, øyemerker er oppløst. Vi begynner nesten å lure på om dette mennesket fortsatt finnes. Diktet er veldig urovekkende, med en trist og nesten absurd symbolikk. Både tåka i mennesket, hærene som herreløse hunder, og oppløsningen av tida, eller mandag og tirsdag i går, er urovekkende element. Jeg glemte å si det forrige at et annet viktig element i diktet er hvem eller hva som har utført handlinger, hvem har ansvaret. Det er det spørsmålet som får deg til å tenke på krig. I en krig blir mange gjort til drapsmenn, men har de ansvar for det selv? Har de et fritt valg? Så skal jeg oppsummere modernistiske trekk og tema. Jeg kan jo tenke seg at krigen eller krig har gjort livet til en unntakstilstand i begge dikter. Diktet har mye ulikt i form, språk og billedspråk, men i tema har de til felles at begge beskriver mennesker i krise. For et veldig subjektivt jeg hos Hofmo, og så kommer det til mer sånn allment den mann hos Brekke. Selv om Hofmo sitt dikt understreker følelsen av å være på feil side av virkeligheten, er språket hennes på en måte nærmere det man kan kalle det vanlige enn Brekke sitt, som snur på verden for oss. Han vil på en måte provosere oss til å se på verden på en annen måte, særlig når han beskriver hen skyld for mennesket, som er en veldig fremgjørende måte å se det på. Man kan også merke at begge dikter bruker ordet tåke, eller øskodde, for å skildre på en måte sin tilstand til personene. Tåka har inntatt mennesket i begge dikter, der mennesket er en tåke av ensomhet og angst i Hofmo sitt dikt, og skodden ødselig driven gjennom ham i Brekke sitt. Jeg kan merke seg hvor i ett tåka er med mennesket. Hofmo bruker en metafor, ikke en sammenligning for eksempel. Vi kan konkludere med at begge dikter har mye til felles når det kommer til synet på tilværelsen og på mennesket. Og at de begge viser tydelige modernistiske temaer som angst, fremmedfølelse og egentlig meningsløshet. Så, for å konkludere, så er Hofmos dikt først og fremst egentlig modernistiske temaer, mens Brekke er både modernistiske både tema og form. Ja, jeg brukte egentlig bare tekstboka, intertekst. Så ja, takk for meg.